sammen, velkommen til en ny video. Nå er det klart for en testing candy. Det har sykt lenge siden jeg har gjort, så da måtte jeg bare ha. Vi hilser på vår gjest, Lykke. Hun skal også være med oss. Altså, da følger vi opp i sengen og sier opp i det. Sånn. Ja, så da får vi nesten bare starte. Vi kan starte med vår første ting, Scooby, ja, kanskje litt utfattende, det ser sånn ut. Alt dette har jeg kjøpt sånn mini-marked som har litt forskjellige snacks. Så får vi da på stedet som markedet. Ja, nei, det var ikke ditt egg. Jeg tror det er et... Vi tror det er et egg. Ok, det ser sånn ut. Nam! De var faktisk kjempegode. De gjør jeg ternekast 5, faktisk. Det er veldig gode. Så neste ting er Milka. Denne har jeg gledet meg mest til å smake. Jeg elsker Milka. Den ser sånn ut. Lukter sykt godt. Den var jo god da. Med god sjokolade inni. Ja, vi har vært det sånn. Den neste tingen er denne. Melodia. Ja. Så må jeg håpe den smaker godt. Oi. Med lille og... Ja, jeg vet ikke hva jeg skal kalle dette her. Det smaker litt sånn kjeks. Den var veldig god den også. Men ikke så god at jeg kunne kjøpt den. Så sa jeg 3. 3,5 på den. Den neste tingen er et... Jeg tror det er drops. Ja. Hvis jo, de ser sånn ut. Veldig spent på disse her. De var ikke gode. Åh, det var noe vann. Som sagt, den smakte ikke godt. Den smakte kaffe, synes jeg. Ja, så den gir jeg ternekast 1. Den siste ting er Nesquik. Den har jeg også gledet meg masse til. Den ser kjempegod ut. Som heter Nesquik. Det er litt smak i armene. Sånn ser den ut. Det er for mye bedre. Den minner godt om Quick Lunch. Ikke helt som Quick Lunch. Nam. Den var god. Den vil jeg gi ternekast 5 til.
Den var veldig god. Den ser veldig rodet til å høre ut, men ja. Skal jeg rydde opp etterpå. Så det var det. Alt var godt. Unntatt det der ene dropset. Det var sykt ringt. Men ellers var alt jeg prøvde var godt. Nå sitter du her og slapper kjempegodt av. Ja, hun trodde hun skulle få noe godt. Grunnen for hun reagerer på det der nettopp er at hun tror hun skal få salat. Sånn hispanksalat. Det er hun veldig glad i. Så da forbinder hun, eller alle massene da, forbinder den her plastikken med salat. Så da trodde hun skulle få litt salat. Så får jeg håpe dere likte videoen. Og så, ja, må dere bare kommentere hvis dere noen ting dere ville skulle gjøre. Ja, det er masse ting som jeg kan gjøre. Så vil jeg gjerne prøve det ut. Ja, så får jeg håpe... Nei, jeg har gjort alle satt, ja. Ja, jeg får håpe dere får en fin kveld. En fin dag videre. Og så snakkes vi om en liten stund. Da kommer det en ny video om noen dager. Jeg vet ikke helt hva jeg skal lage, men det får jeg finne ut. Da snakkes vi. Ha det bra!